andre greia. Det er veldig kjekt å se at så mange kunne møte opp på denne festen vi får her. Jeg har fått det ære med oppdraget å holde en liten arrangementskomitee da, og holde en liten velkomsttale, og fortelle litt om veien fra andre greia, fra starten og frem til i dag. Og så vil jeg også benytte anledningen til å skryte litt grann av oss selv, og sånn dag. Er det greit? Ok. Først noen praktiske opplysninger, og litt om programmet videre i kveld. Håper det at alle kommer frem til en av barna våre, og en der borte, og så en ut i kveldet. Så må du ikke holde glasset, vi skal bruke det i hele kveld. Og vi har fått kjempevilling i hele lokalet, og påfyllet er faktisk gratis. Litt å ete, fingermat, det vil si stående buffé, blir servert, eller satt frem borte på mezzanin der oppe. Og det er bare å reise opp når vi er ferdige med programmet her nede. Ikke gå alle samtidig, men prøve å ta det litt sånn passelig. Går det? Det er ute i gangen. Eller ute i pubrummet der ute. Eller oppe i andre etasje. Du kan bruke alle tre. Garderober, der er sikkert uten allerede. Da står man ute i gangen her. Og så er det en garderober utenfor toaletter oppe i andre etasje. Til slutt, ser alle sånne spenninger rundt omkring her. Det må det helst ikke forsere. Vi har en del barn med rød rundt omkring. Og dessuten så vil vi gjerne at vi skal holde seg litt mer på tankene. Så har vi litt om programmet videre. Etter meg her, så kommer da lederen i Bryggeriforeningen. Han setter noen her for å holde litt tale. Og deretter så vil vi også fortsette den offisielle åpningen av bryggeriet med strålklipping. Den kommer tilbake til litt grann senere når dette kommer. Og så har vi fått et meget flott innslag til slutt i denne åpningsfolken her. Vi har fått besøk av Reza Ibi Ragazzi, 5 solister. Vi skal synge for oss her oppe. Det blir kjempeflott å høre på. Ta to melodier her oppe når vi starter, og så vil jeg komme tilbake som sirkusklokken 9 i kveld. Men det trenger ikke å annonsere den, for det vil alle høre på det vis. Så litt historie om andre greier. For å fortelle historien, eller kanskje mer presist ut av historien, så må vi faktisk tilbake til tidlig 2000-tallet. Det virker denne her oppe helt igjen. Okay. Jens Rune, Egil og Arne, de kom alle fra hele igjen, som var innbyllet i en heim av Malt og Hoge. Det vil si at de var hjemmebryggere. Norsk innsnakk, det var bra det, men ikke så veldig spennende. Også var utvalget litt sånn elendig. Internett, det var åpnet nå. Og vi fikk litt sånn påsynlig at vi kikket på nettsiden til Homebrew Suppliers i USA. Var vi nær da? Ja, på et vis. Medlemsnummer 1 og 2 i Norsk Hjembryggerforening, sier vi sin. Og alle vet hvor stor den foreningen er blitt i dag. Vi danner Ølhaug med et klingende navn, Drammen Ølfryggalaug. Noe du har hørt om det? Nei. Etter flere ølreiser, altså hvis du... Vi kunne kalle det en kulturreise når vi reiste til Belgia. For i Belgia så er ølkultur. Er det noe som ble en kulturreise? Vi ble egentlig hekta, og planen fra å gå fra hobby til næring, den var egentlig sånn. Vi hadde sett ølreproduksjonen som startet på USA. Den hadde blåst over Atlanten og blomstret i Danmark. Og vi var sikre på at dette her også ville komme til å skje i Norge. Strømpefabrikken i Tornegata, den var historien. Strikkemaskiner, det var demontert. Og en skinnende baby på, jeg tror det var 700 liter, unnfanget i England. Den ble montert i en egenhendig oppvisset lokale. Og det var egentlig julekveld gange 3. Det var første brygg, den 8. mai 2005, ble brygget den andre greia, sin historie. Å starte en bedrift er ganske spennende, men egentlig så er det på et maratonløp. I starten, Jens bygget alene,
om dagen, når arbeidsdagen var ferdig, så startet kveldsskiftet. Vi andre, vi var møtt opp da, og var på kaffe, så diskuterte kanskje kveldsgjørmål. Bryggeren gikk opp trappa, startet på kontorarbeidet, og vi andre startet med skjelving og rydding på kaffe. Og omvisning for besøkene. Og så var det stadig noe i løpet av helga som også ble fikses. Så det med gullrekka og ennetta, det ble et viktig tema. Så litt om den største utfordringen vi hadde. Den største utfordringen var egentlig å bygge et marked på en undergrens. Altså klart noen av dem var villige til å åpne sitt gode navn og rykte for å selge noe rart inn i det rike byggeriet i Drammen. Og kunnskapen om øyne på å kjenne den dårlig. Altså, selv om kjerte kjennere, de hadde smakt noe som heter indisk barehale for et velrenovert byggeri i Finnsland. Og ikke nok med det, noen hadde vært i Nord-Norge og drukket makk. Så vi hadde egentlig en ganske stor utfordring. Heldigvis så hadde vi øynartene på Angustad. De gutta, de hadde jo vært i utlandet, og de hadde sett lyset. Og nå står de faktisk klar til å heie på norsk håndverksbyggeri. Vi hadde på den tiden veldig stor glede å ta imot interessante mennesker på omvisning og ølsmaking, ofte flere dager uka. Og det ga faktisk resultat. Altså munn-til-munn-markedsføring er kanskje den beste form for reklame. Og kundegrensen, den økte. Det er for de som har vært der i Bondegata, så kan vi se at fasilitetene for besøkene, altså den var ganske kommelig. Men de fleste hadde det lykkeligere. Og hvis det fungerer på å ramle i G-trappen ned til toalettenkjelleren, så var Bellen en suksess. Så kom det en amerikaner på besøk. Mr. Kjellin, han har utrålet hele Skandinavien, han har lagt etter Kirin-Øl, og nå vil han ha følt oss i USA. Han synes at vi var ganske skåla, for på en av de amerikanske etikettene, så står det følgende, jeg siterer: "The hand brewery of us, who made beer on an absurdly small scale." Så det var mye med selve skåla. Til en stund så var vi faktisk bare kjent i USA enn i Norge. Men i dag så har vi avtale med rundt 3,5 forskjellige importører i forskjellige lander. Så litt tilbake, hvorfor vil vi ha det vårt? Og her er en liten smitteliste. Vi var en av de første i Norge med å bruke røykmalkøl. Blant annet Norwegian Food er et typisk eksempel på det. Vi var også først ute med å lage surøl, og modning av sånn type øl på egenfart. For eksempel handkakken vår, på syrmerket. Vi var først i Norge, og kanskje den eneste verden som har modnet øl på akvittfalt. Fatt av kus. Og vi var en av de første, i hvert fall i Norge, til å benytte bære akvittøl. Så det finnes vel knapt den eneste verden i Norge vi ikke har født å lage øl av. Så litt videre. Produksjonen er økte. Vi ansatte en brygger, og vi fikk lager i bygget siden av her. Men malm og ferdigvare, det ble fraktet frem og tilbake, og et eller annet måtte vi gjøre. Altså logistikken og produksjonskapasiteten i Bollgapet, det ble egentlig litt utfordrende at valget sko mellom flytting til Lutefare, eller på tidlig i list. Det er forstavlig valg. Så høsten 2011, vi tar lage 11 til Sula. Roma 1 har gjort klart den verste handelen, egentlig alle fasiliteter. Så vi kom inn og sa, wow, for en voldtøplass. Og her fortsatte vi bygningen av bryggeriet. Vi fikk et klart økonomi som vi kunne ansette flere medarbeidere. Men fremdeles så var det sånn at hver krone i pluss på bunnlinja, det ble investert i enda mer stål. Og da har det vært veldig greit, faktisk. Innkjøp at vi tapper det, det er medført at lokaler ble ganske trangt og lite effektivt der borte. Og dessuten så hadde vi ønsket om et nytt byggverk. For det er ganske tungt å spa mest for hånd, for de stakkars byggerne ble både slitt med å streke.
Vi har nok ikke nivå for abonnement på 6 der i år. På Supermåte er det arrangert faktisk den første internasjonale klampgir-festivalen i Norge. Det var med veldig stor suksess. Og klarer vi å få til det samme her, så blir det 4. året på rad. Da må alle komme tilbake første helge etter 17. mai. Så, i høst, så kom vi hit til Brannbrøya, og her er vi nå. Ringene slutta, og vi er tilbake hos Bjørk. Union Eiendom, det står bak i der, dette bygget her. Det var et kunstskalle av det opprinnelige bygget som står igjen der. Taket bygget han, veggen er isolert, og det er satt inn doble vinduer. Og så har vi fått fagområdet, vi har fått luftige kontorplasser, vi har fått laboratorium, og vi har fått påbygd en mesanin med både terrasse ut og utsikt nedover til produksjonslokalen. Mørkt ble det, veldig mørkt. Nå har vi faktisk nødt til å suge litt grann på labben. Men det har blitt fint, det har blitt moderne, og med et nytt flyggverk som egentlig ikke står tilbake for noe. 5000 liter flygg, med mulighet faktisk til å flygge flere ganger i døgnet vi behov. Vi har da muligheten, og vi har ønske om å lage bedre, jævlig kvalitet, så kan vi tilpasse produksjon og etterspørsel. Så må jeg takke noen. Jeg må takke alle som har stått på og hjelpe oss gjennom sommeren og byggprosessen. Jeg vet faktisk en del av det der. Noen var så masse at jeg åtte både helga, ferie og muligens flyvende. Bare for å holde tidskjema. Og så må vi skryte av medarbeidere våre, som lager alt det gode ølet. Vi har faktisk i dag et ganske internasjonalt personale med opphavet fra Sverige, Catalonia, Polen, New Zealand. Og så er jeg kortene her, Tonnen og Aspyn. Det er litt internasjonalt, men jeg var til her. Og til slutt får jeg si, vi er litt stolte av å komme så langt i utviklingen av vannbryggeriet. Du har opp til oss selv å vise at vi takler morgendagens utfordringer. Kvalitet sammen med nytenking og dyktige kolleger, det er nok formel for videre framgang. Tusen takk for meg. Strømfabrikken til familien Mørdal er vekk. Har alle vært der? Og sett hvor stå der? Få se. Å, her er jeg her. Ja, nesten alle har vært der. Jeg blir litt rørt, jeg. Jeg kommer inn her, så la meg først si gratulerer. Dere har fått være helt fantastisk. Og så bruker jeg klisjé, den reisen fra den boligen til det strømfabrikken og hit har vært en eventyr å følge med på fremsida. Det er vanskelig egentlig å beskrive det som har skjedd på Tbilisi og på Ølsia i Norge de siste årene. Det begynte, som du nevnte, med en fyrtårn under Grimstad, som fortsatt er en fyrtårn. Og er her i dag også, med Tore Murbø. Og de er her fra Kirk, de er her fra Amundsen, Terje og Kristian Åsa er her. Og det er sikkert flere bryggerier, og det sier ganske mye om hvilken fantastisk kultur som finnes rundt bryggeriet i Norge. Det er nemlig en familie som hjelper hverandre, som deler kunnskap, som står sammen i en begeistring for øl, for ølkultur og for tradisjoner. Jeg tror det er som i noen andre bransjer. Bryggeriet har lært meg å drikke røykeøl. De er i ferd med å lære meg å drikke surøl. Og det er ganske rart å tenke på at for bare 10 år siden så var det ingen i dette landet som visste om noe annet enn pils. I år kommer vi til å telle om lag 1000 unike øl som er brygget fra norske bryggerier. Jeg tror ikke det hadde skjedd uten pionerer som har bryggerier. Det som er fantastisk med det som skjer i Norge, det er at den galskapen som gikk løs på bryggekunsten, men både
utenfor døren i Grimstad, hvor han grev dette med å tørre å lage øl, som han stod inn, som hadde lyst til å drikke selv, uten tanke på noen andre mennesker i verden likte. Og så lykkes. Det har satt i gang en bevegelse i Norge, som ikke finner bakgrunnen til noe annet land. Mangfoldet har blitt vanvittig i løpet av rekordtid. Volumene har vokst raskere enn noen steder. Jeg sitter og mottar salgstall fra bryggeriene der måte. I fjor sto småskalabryggeriene for 2,2% av volumen i løpet av hele året. I oktober i år passerte de for første gang 4% i løpet av en enkelt måned. Det ganske utrolig. De små bryggeriene i Norge i dag større enn Grans bryggeri i volumen. Dette kommer til å fortsette. Det kommer til å renne ut mer og mer fantastisk øl som vi ikke har fantasi til å forestille oss. Og det også en del av en matkultur i Norge. Vi i ferd med å posisjonere øl som den norske matdrikken. Den sier noe når Innovasjon Norge ikke tør å invitere utenlandske gjester på svære galamiddagen uten å fylle bordet med norsk øl. Kommer ikke lenger draskende gjerne av rusatt fra Middelhavslandet. Statsministerens kontor vil begynne å få inn øl på regjeringsmiddagen. NHO-sjefen Kristin Skogen Lund vil ha øl fra hele Norge på den årlige NHO-galamiddagen. Det sprer seg overalt. Det bare å holde seg fast. Dette en berg- og dalbane som ingen enda vil ta. Hobbryggeri har vært ledende hele veien. Da vi ser ut oss nå, så dette et synlig fysisk bevis på at det kommer til å være i fortsettelsen også. Så gratulerer med en fantastisk historie. Gratulerer med en fantastisk innsats for øyeblade norske mennesker, for norsk kultur og for alle de kollegaene deres som nå gjør i samtlige fylker i dette landet. Og nå skal det også åpne to ytterligere bygninger på Svalbard. Trykk med dagen, og lykke til videre. Takk til Petterommet. Nå skal vi ta den offisielle åpningen. For det med obligatorisk stor klipping. Jeg har tidligere nevnt hvilken støtte og moralsk vektor alle med stort kunnskap om øl har gitt oss egentlig fra dag nummer 1. Men Bert Rostad som kommer her, han en klappe. Og han en av disse ambassadørene som har frontet en norsk håndkarsel og alt andre greier i sine øl. Og det er derfor en glede at jeg kan overrekke deg en saks fra strømtefabrikken i Tornegata for å klikke på over snora og ordne den offisielle gården av andre greier. Vær så god. Da må. Ja. Ja, det jo en stor glede og ære. Jeg fikk beskjed om å snakke i to timer, men nå sa Arne egentlig alt jeg hadde tenkt å si. Så da, det eneste jeg kunne tenkt på å legge til, er at jeg også var først ute på å trykke gruvdøren i Norge på moderne tid. Takk for det. Så dere har vært tidlig ute på det aller meste. Så er min naturlig at jeg egentlig var en barstol, så jeg er litt sånn utgang innen komfortzonen her. Jeg kommer med en, jeg skal bare prøve å klippe. Det skal vi nå, for nå skal vi få høre noe som jeg har sett faktisk veldig mye frem til.
reser i Ragazzi. Det litt kommer fram. Jeg tror kanskje det er at jeg ikke må trene på stemmen sin.